Likestilling kan noen ganger fremstilles som en kamp mellom kjønnene, men for å få harmoni i familien og at samfunnet skal være rettferdig, må alle jobbe sammen, ikke mot hverandre. Konkurranse mellom menn og kvinner gjør at begge parter taper. Dette skriver forskeren Warren Farrell en del om i boken sin The Boy Crisis. Etter over 100 års arbeid med å bedre kvinners rettigheter, har kvinnene på mange måter gått forbi mennene, spesielt når det gjelder utdanning. Men på mange andre områder har kvinnene det bedre enn mennene. De lever lenger, det er færre som gjør selvmord, og i vestlige land har kvinner nesten full valgfrihet. Det er selvfølgelig noen områder der kvinnene henger tilbake, blant annet som at det er flere kvinner som blir utsatt for vold i nære relasjoner og seksuell vold. De har dårlige muligheter for en karriere i arbeidslivet og tjener mindre enn menn. Det forskes også mindre på kvinners helseproblemer enn menns. Men utviklingen viser at gutter og menn sliter på mange områder. Forskning viser at menn har dårligere helse på andre måter. De lever i gjennomsnitt kortere fordi flere menn blir alkoholikere, gjør selvmord, blir drept, tar overdose, er utsatt for bilulykker, flere får diabetes og hjerteproblemer. De sliter mer med spillavhengighet, er oftere kriminelle og ender opp i fengsel. Under covid-perioden døde også flere menn enn kvinner, som økte gapet mellom menn og kvinners levealder. La oss se nærmere på noen av faktorene vi nevnte nå. Noen av grunnene til at menn dør tidligere kan de kontrollere selv, eller de blir påvirket av samfunnets idealer, mens andre sider er biologiske, slik som at flere guttebabyer dør enn jentebabyer på verdensbasis. Menn får i gjennomsnitt hjerteproblemer 10 år tidligere enn kvinner. Av alle med diabetes er det 8 kvinner per 10 menn. Hjerteproblemer og diabetes kan være arvelige, men det er også livsstil og mat som gjør at du får hjerteproblemer, som stress og sukker og raske karbohydrater. 70% av alle som dør i bilulykker er menn, og 30% er kvinner. Dette skyldes at de ikke er like forsiktige som kvinner i trafikken. Dette skyldes både hormoner og kultur. Adrenalin og testosteron, som er hormoner menn har mer av enn kvinner, gjør at de blir mer aggressive og aktive enn kvinner. 2 av 3 av alle som gjør selvmord er menn. I 2021 var det 658 totale selvmord i Norge. Gutter og menn er ikke like flinke til å be om hjelp eller snakke om følelser. Dette kan komme av at samfunnet har et mannsideal der mannen skal være sterk og ikke vise følelser. Mette Lyberg Rasmussen skrev doktoravhandling om selvmord blant unge menn i 2013. I sin forskning har hun pekt på 2 risikofaktorer hos menn. Rasmussen har intervjuet etterlatte og fant at de unge mennene på vei inn i voksenlivet slet med ustabilt selvbilde og hadde problemer med å regulere egne og særlig vanskelige følelser. Overganger generelt er en risikofaktor for mennesker som er sårbare i utgangspunktet, som å bytte skole, flytte fra et sted til et annet, gå fra ungdom til voksen og skilsmisser. Og motsatt. Det å ha barn og være i et fast forhold beskytter mot selvmord. Å være enslig er altså en risikofaktor som gjelder flere menn midt i livet enn kvinner. Flest tar selvmord når de er mellom 40 og 60. Deretter går kurven litt ned. I samfunnet ser vi også at flere og flere menn er single og ufrivillig barnløse. Spesielt menn med lite utdanning og jobber som er lavt betalt. De menn som allerede har barn får flere barn i nye runder, mens noen menn får ikke barn i det hele tatt, spesielt de ufaglærte mennene. Registerdata i Norge viser at 25% av alle menn i Norge er barnløse når de fyller 40 år. Noen av dem får barn før de fyller 50. Tallet blant kvinner er rundt halvparten. Dette betyr at det er noen menn som ingen vil ha. Nær halvparten av alle ufaglærte menn i Danmark lever alene, mot sin vilje. 3 av 4 av disse ønsker seg nemlig familie, viser forskning.
Menn klarer seg dårligere hvis de blir skilt fordi de har dårlige sosialt nettverk. Gutter uten farsfigur i livet gjør det dårligere i samfunnet, de får oftere atferdsproblemer, emosjonelle problemer og faller utenfor videregående skole. Av personer som blir diagnostisert med helseskadelig alkoholbruk, er 2/3 menn. Dette kan komme av kulturen som sier at det er mandig å tåle mer alkohol. Så noen usunne vaner kan man faktisk endre på hvis man endrer kultur og forventninger. For menn som har flyktningebakgrunn er det flere som mister sosial status og sliter kanskje enda mer enn etnisk norske menn. De har enda mer konservative holdninger til mannsrollen, og måten guttene oppdras på er enda mer forskjellige enn blant majoritetsfamilier i Norge. Dette gjør det enda vanskeligere å venne seg til moderne samfunn, der kanskje feminine verdier, som kommunikasjonsferdigheter og empati, er mer verdsatt enn ren fysisk styrke. Hva tror du?